God morgen alle sammen. Å herregud, hvordan er det her ser ut, og hva er det sammen min er for noe? Så nå er det moving day. Det er lørdag 11. august, og jeg skal flytte i dag. Jeg pakket ned basically hele livet mitt. There's my Mac. Jeg har begynt å liksom demontert sminkebordet, men jeg trenger hjelp. Der er alle klærne mine. Studiolys. Everything. Så jeg har basically nettopp stått opp, og vi skal dra i ettermiddag kveld. Jeg har en del ting å gjøre. Jeg må pakke ned og litt sånn der. Så planen i dag er å snart dra på lunsj med Emma, så jeg kan si ha til hun. Og så skal jeg og pappa begynne å kjøre i sånn 4-5-tida. Da er vi i Oslo rundt 12. Jeg er bare veldig spent på å se om vi får plass til alt i bilen. Jeg vet ikke hvordan jeg ser ut egentlig at jeg skal dra sånn her ut på restaurant. Nå kommer Emma snart og henter meg. Jeg har pakket nesten alt. Hello. La oss sammenligne hvor jævlig jeg ser ut på det. Der er en junkyard-pakke som kommer i en senere video med meg og Emma. Så au, jeg stakk meg selv med pakken. Faen med det, hvor Emma har kjørt. Emma, der er du! Hva er den faktisk fin Er det faktisk Quake? Ja. Er det litt dyrt? Jeg kostet sånn 600 kroner. Men den var så kul, Emma! Åh, så kul! Ja, den var det. Det er makt. Du må jo ha det hele nippa nå, så da. Ja, føler man som lærer vinne. Ja! Har du gjort leksene? Han har rotet skikkelig bilen din. Dette er egentlig ikke videoen vi skal ha det her til, men jeg kan linke det liksom i beskrivelsen der. Det kommer en video til, hvor vi bare prøver å klare det sånn. Nå er det på festival! Ok, let's eat some food. Thank you! No, it's Christmas. Jeg gleder meg så mye til jul. Jeg har aldri begynt å høre på julesangen. No, no. Det er august. Jeg føler meg så kjabbi i denne joggebuksen. Yummy! Så nå har jeg kommet hjem, jeg har alle tingene mine som jeg skal prøve på, så pappa kommer og henter meg om 2 timer, så skal vi dra. So this is everything. Så har pappa kommet og skal hjelpe meg å ta ned sminkebordet. Yay. Da har vi pakket inn alt i bilen. Vi fikk sånn akkurat plass til alt bortsett fra, oi, juletreet mitt, så det er jo litt trist da, men så hvis vi åpner døra nå, så dette er alt ut, men det går bra. Og da fer vi til Oslo. Og skal flytte inn. Det tar ca. 6 timer og 40 minutter å kjøre. Det er stappfullt, så krasjer vi nå, så dør vi. Neida, men jo da. Vi skal i hvert fall begynne å kjøre nå. Vi skal bytte på å kjøre, så det blir ca. 3 timer hver å kjøre. Jeg nekter å kjøre i Oslo sentrum, har jeg sagt. Så jeg har sagt ha til alle sammen nå. Det er litt trist, men jeg gleder meg bare veldig mye nå til å komme til Oslo og flytte inn. Så kommer Ole Martin og Sindre og skal hjelpe meg å flytte inn på søndag og mandag. Herlig! Så nå har vi kjørt i sånn 2 timer. Hvor er vi egentlig? Berkåk. Berkåk? Berkåk. Og jeg stoppet på en bensinstasjon og skal ha... Her ringer vi jo Martinen. Men vi har i hvert fall kjørt i sånn 2 timer. Vi har fortsatt en god del timer for oss. Vi er fortsatt på bensinstasjonen på Rennebu Martin. Jeg vet ikke hvor vi er. Jeg har bestemt at vi bytter sjåfør på Alvdal. Da skal vi ete. Og til dere som ikke trønder av, og ete betyr å spise. Og så skal jeg kjøre resten. Jeg tror det blir artig. Nå har vi ankommet Alvdal. Det er her vi skal ete. Folk skjønner deg ikke om du skal snakke så bredt. Og bytte sjåfør og litt sånn der. Så nå er vi ferdig spist, og nå er det min tur å kjøre, så vi kommer sikkert frem i sånn her etter og til. Hvor lang tid unna Oslo er vi nå? Hvor lang tid unna Oslo er vi? 3 timer. Ja, nå skal pappa ta over og kjøre. Og det begynte å harde regn i sånn når jeg har kjørt. Det var litt skummelt, men det er ikke bra, jeg har overlevd. Hei! Nå har vi kjørt i 8 timer endelig frem. Og her skjønner vi en drast da. Jeg glemmer så mye til å se leiligheten, jeg tror ikke han da. Oh my god! Hei! Å herregud, det var skikkelig høyt under taket. Å, her er stol! Nei, du så jo stammen da. Ah, fuck. Oh my god, jeg er så gira! Se det fine vinduet. Her kan jeg sitte og være lei meg og se ut og se rett på Mac-en. Så her er alt jeg har.
Senga er ikke min da, men jeg skal ligge på i natt. Beautiful roomie number one. My beautiful roomie number two. I'm number two, bitch. Ok, så nå har vi bare suttet litt og chillet. Klokka er 2. Jeg tenker å begynne å pakke ut og sånn. Og bare sette opp sminkebordet mitt. Jeg har en reiseseng her, som jeg skal sove på i natt. Fordi at senga mi som har bestilt på Jysk har fortsatt ikke kommet. Så i morgen så kommer Sindre og skal hjelpe meg å pakke ut. Så nå er det dagen etterpå. I går så ble jeg så sliten etter å satt opp sminkebord og tatt ut sminken min at jeg sovna. Jeg våkna med veldig vondt skuldre, for at reisesengen var ikke noe god å ligge i. Men nå har jeg i hvert fall stått opp, ah, that's me, og tatt meg en dusj. Nå skal jeg fortsette. Og så kommer Sindre og hjelper meg ut på dagen, og ja, hva mer vi skal gjøre i dag, det vet dere. Men jeg må i hvert fall kjøpe meg noe mat, fordi jeg har fortsatt ikke noe mat her. Så her skal jeg holde klærne mine, og det har funnet ut at jeg har ikke noe henger. Så den er jo flott. Så jeg får jo liksom ikke pakket ut alt klærne mine i dag. Så nå er alt i skuffene sånn pakket inn, så her er bukser og sånn. Treningstøy, litt større genser og undertøy og topper. Nå skal jeg bare ta ut litt tinger og sånt og begynne å pakke ut det. Så nå er alt på rommet mitt pakket ut, så ja, this still looks like a mess, fordi jeg har ikke fått senga mi. Sånn, jeg har fått pakket ut. Alt er i skuffer og skap, skulle jeg si. Så nå mangler jeg å pakke ut alt av kjøkkenutstyr å ha med. Yes. Så nå tenkte jeg å egentlig bare ordne meg litt. Jeg tenker å bli Sindre kjent og skal hjelpe meg. Jeg vet ikke hva han skal hjelpe meg, egentlig, for jeg har gjort ferdig også. Men i morgen så skal jeg i hvert fall være og handle, for i dag er det søndag, så jeg kan ikke handle nå. Så jeg tenker å ha det i en annen vlogg. Da skal jeg i hvert fall kjøpe meg masse greier. Så nå er jeg faktisk så utrolig sulten at jeg må bare gå på Mekkeren rett over gata og kjøpe meg noe mat. Fordi, altså, ingen butikker i nærheten er søndagsåpen, så jeg kan liksom ikke kjøpe meg noe mat annet enn som på Joker, og det er så dyrt, så... Mens jeg venter på at Sindre skal komme, så blir det da Mekkeren. Yes! I'm so hungry. Så nå har det gått en stund siden sist, og jeg skal ned og hente Sindre. Vi er ned på vei hit nå, og så skal vi ut og... Det er veldig mye ekko her, I'm sorry. Men vi skal ut og... Jeg vet ikke, spise eller drikke noe kaffe eller noe sånt der. Jeg har skikkelig lyst til å spise kaffe, så... Ja, jeg skal bare ut og hente den for å se leiligheten, og... Ja, det blir gøy. Jeg har ikke sett den på kjempelang, så... Eller kjempelang var at jeg så den sist, når vi hadde surfekurs. Wow. Wow. This is perfection. Hvorfor har du eplemost? This looks so cool. Den var den kuleste butikken jeg har vært i. It's all travel stuff. Den var dritkul, men den koster 700 kroner, så det gidder vi ikke. Men her har de en sånn her scratch map, så nå skal vi scratch litt Mexico. Ja. Det var den beste butikken ever. Oh my god, hva kjøpte du? Travel notatbøker. Ja. Hva skal du skrive i dag? Jeg vet ikke. To be fair, så er han faktisk dritsøt. Det var nesten jeg kjøpte han selv. Det er jo stålsugrør, men... Åh, så fint! Ikke ble påkjørt, Trine. Ikke ble påkjørt. Så nå har vi vært på et par litt sånne her spesielle butikker. Vi har vært på Robot og Travel Store. Og nå har vi kommet til en eller annen park, tror jeg. Nei. Hvor er vi nå? Ned her, så er det Akerselva. Du går ned mot Akerselva og fører den oppover. Så kommer du mot Hausmania og opp til Møllegata. Skal vi gjøre det? Det kan jeg gjøre. Oi, ok. Vi gjør det. Hvor faen er vi? Sånn plutselig så er vi liksom i Struøy. Du må jo hit om du skal til Oslo, det er kjempefint her. Jeg føler vi plutselig liksom er i bargate, jeg skjønner ikke noe. Om du noen gang skal ha, der har du spraybokser og graffitiutstyr. I made it. Yes, nå skal jeg hjem og hente sekken til Geir, og så skal jeg til Geir og kollektivet der og henge litt med dem i kveld. Så når jeg endelig kommer hjem tilbake til kollektivet, så bestemte oss for at både jeg og Stina og Kika skal til Geir om sånn cirka en halvtime. Jeg liker å si bare Geir, men det er flere. Jeg tenker bare å avslutte vloggen her, fordi det er ikke alle som bor i kollektivet der som har lyst til å bli fullfilmet, så jeg skal respektere det. Og i min neste vlogg så blir det jo da mandag, og da skal jeg, Stina og Kika på IKEA og litt sånne forskjellige interiørplasser og handle inn ting til rommet mitt og skal dekorere det, så det blir en veldig, veldig spennende vlogg. Jeg tenker å kanskje ta med en leilighetstour, selv om dere på en måte har sett det i videoen her. Så det blir skikkelig spennende, så følg med
for det. Vi snakkes i min neste flyttevlogg. Gjerne abonner for å få med deg dem. Nå har jeg jo flyttet til Oslo, så nå blir det jo veldig mye nytt på kanalen. Både treningssenter og alt. Jeg gleder meg kjempe masse og tenker å teste ut treningssenter gjennom prøvetimer på en video, om det er mulig. Og ja, så abonner for å få med deg det. Jeg gjerne gir en tommel opp hvis du liker flyttevlogget sånn. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!